Trond Giske, hva det du nå beklager? Har beklaget utvalgsen av forskjell mot flere kvinner. Trond Giske fra kvinner som har opplevd seksuell trakassering. Det var 20 år siden jeg begynte å tenke på å lage en film om Trond Giske. Hva kan vi lære av MeToo? Er det mulig for deg å snakke om? Jeg avskår for å delta i en fornuftig debatt om det. Ideen var å filme frem til å kanskje bli statsminister. Giske presset henne opp mot veggen og stikk tunga ned i munnen henne. Noen så at herre går det an å utnytte. Jeg har jo en datter på 15. Det må være en grense for hva pressen skal holde på med. Det her er Trøndelag Arbeiderparti sitt oppgjør med MeToo. Hallo? Her er ødelagt filmen min. Ja,